Så skal vi over til en herre ved navn Roy Brandtzæg fra Steinkjer. Eldre junior, 52 kilos klassen. Han har 172,5 kilo på stanga. Og det er forsøk på norsk rekord. Så får vi se hvordan Roy Brandtzæg forbereder seg her og prøver å få til en rekord. Det så tungt ut, men Roy Brandtzæg, han klarte han. Tre hvite lamper, og rekorden er et faktum. Vi skal tilbake til Torgeir Voldseth igjen. Han jo har lagt lista ganske høyt nå. Han satser jo på rekord ungdom. 211,5 kilo. Litt problemer med å få vekten tilbake på stanga, men jubelen viser at løftet er godkjent. Lars Bedin fra Skogn har 260 kilo på stanga. Han stiller 90-kilosklassen eldre junior. Skal vi se om Lars klarer å presse opp denne vekta. Ja, Lars fikk tre hvite pære og ser veldig godt fornøyd ut med resultatet fra Verdalen stille i ungdom 75 kilos klassen. Hun har 157,5 kilo på vektstangen, og det er forsøk på norsk rekord. Det går da, så det suser det, og vi gratulerer med rekorden. Hege Møller fra Steinkjer er landslagsløfter og stiller i eldre junior 75 kilos klassen. Hun har 167 kilo på stanga, så skal vi se om Hege klarer den biffen. Litt tungt så det ut til å være en stund her, men det gikk bra. Nå skal vi over til en skikkelig tøff jente her. Mai Steffens Torpe fra Rana Kraftklubb har 190 kilo på stanga. Skal vi se hvordan det går. Det er jo rekordforsøk på huda, på norsk rekord. Dere så noe tungt ut i hele tatt, og det fant Mai ut. Mai Steffens Torpe her i sted, nå er jeg tilbake, og vi skal se hvordan det går med hun her, med denne øvelsen. 177,5 kilo, det er vel ingenting, sier hun, å løfte det glatt i markløft. Hege Møller, hun holder på å prøve seg på en rekord her. 172 kilo er på stanga, og klarer Hege det, så er det norsk rekord. Sturla Davidsen og kommer fra KK67 i Trondheim. Han løfter 125 kilos klassen, og vi snakket litt med Sturla før han skulle i ilden i Skognhallen i går ettermiddag. Ja, det var et lite oppvarmingsløft. Hvor mye hadde du på stanga? 280 kilo. Ganske mye det. Ja, så passer det. Hvor mye skal du ta i ditt første løft her nå? 325 kilo. Men målet i dag det er å komme opp i 900 kilo totalt. Ja, det må jeg løfte 345 da, norsk forklart. Du har jo løftet mer enn det tidligere, har du ikke? Ja, jeg har gjort det. Det er vanskelig å få alt til klaff på. Så vi får se. Hvordan føles det? Tror du at du har den vekta inn, eller? Vanskelig. Jeg vet aldri før jeg begynner å løfte, så det er vanskelig å si. Altså.
Veldig vanskelig. Det gikk jo veldig greit å jobbe for meg. Ja, jeg gjorde det. Jeg ønsker deg lykke til. Ja, takk for det. Sturla Davidsen er klar for sitt første løft. 325 kilo ligger klart. Det så ut som at det bare var en enkel formalitet. Så kommer Sturla Davidsen i sitt andre løft. Klarer dere her, så han tangert det mest løftede i Norge noensinne. 890 kilo. Sturla sliter litt rann, men han klarer det og har tangert en rekord satt i 1984. Så skal Sturla prøve seg på å løfte totalt 900 kilo. Litt for tungt ble det dessverre, Sturla, men du har jo gjort et resultat i verdensklasse og må være veldig godt fornøyd med stemmene. Skapet. Lars Bedin fra arrangørklubben ventet mange, kanskje som den tøffeste løftene i går. Veier 87 kilo, men drar opp 255 på en god dag. Vart nummer to til slutt i går, manglet nok noen kilo for å være den beste. 250 på Lars i det siste løftet, og da ble nok oppgaven for Lars sin broder, Geir, langt lettere. Han har nemlig en personlig rekord på 230, og den fikk faktisk stå for fall i går. 232,5 kilo ble det i siste løft, og rimelig klart kretsmesterskap til Geir Bedin. Ny personlig rekord og relativt klart med kretsmesterskap til Geir Bedin fra Skogn.